Telemarks store sønn Sondre Norheim ble født i Morgedal i 1825. 30. mai 1884 forlot han Morgedal og Norge for godt og utvandret til Amerika med kone og 3 barn. Familien fikk en quarter, altså 160 acres eller 640 mål, slik Homestead Act tilsa, og bosatte seg rett under brottet du ser her. Da var Sondre over 60 år. Nå har vi snakket med han som eier dette området i dag, Darylyn Brush, og her peker han ut hvor Sondres eiendom lå. Because see, what he owned was here. Vi har fått tillatelse til å gå på ski her, og skal prøve å finne Sondres homestead. Men først må vi ha en runde med Blå Extra. Lørdag 25. januar 2025, vi er på Sondre Norheim sin eiendom oppe i Nord-Dakota, og vi tror at huset lå omtrent her. Her ligger vi til le for vinden, for det er jævlig mye vind her. Låve, eller hus, omtrent akkurat her, sies det. Det er ingen som er helt sikkert. Vi er omtrent her altså. Det er flere. Der vi er på eiendommen hans nå. Her bodde han. Han hadde 160 acres. 120 der og 40 her. Her er en liten bakke. Han hadde et hus her. Hadde noen dyr og noe åker. Men det var jævlig... Det er bløtt her. Det er et slags myrland, så det var ikke særlig forme her. Her bodde han der ca. 13 minus nå. Og vind, så det er ganske kjølig altså. Jeg skjønner godt at han hadde hjemlengsel som bodde her. Her hadde ikke orket å bo, altså. Men vi kan legge oss litt i bakkene mens vi er her, og det er veldig rart å tenke på at Sondre også har gjort det. Her lærte han en liten nabo og venn å gå på ski, og han hadde uendelig tålmodighet med gutten. Høydeforskjellen i området er ca. 15 meter. Det er ikke rare bakkene å kjøre telemarksvinge. Ups, der gikk det galt for Thor. Han er visst ikke helt på høyde med skisportens far enda. Vi fant en død snø her i mars 1897. Muligens ski på beina, men da var død også. Men det var så hardt i bakken, det kunne ikke begrave den, så vi begravet den året etterpå i kirka som er et stykke borte. Her er Sondres grav. Han fortalte aldri noen om bragdene sine hjemme i Norge, og var helt ukjent i USA. Han fikk det som kalles præriesjuka, og var deprimert og hadde hjemlengsel de siste årene han levde. Lenge lå han i en umerket grav på kirkegården ved Norway Lutheran Church i den by. Men i 1966 fikk han endelig en minnestegn. Graven til Sondre Norheim. Klokka har akkurat ringt. Og er det 13 kuldegrader og vind, så er det sikkert sånn som 7 minus. Jeg kan godt skjønne at Sondre Norheim hadde hjemlengsel hvis de bodde her etter at han vokste opp i Morgedal. Det er helt spesielt å være her, og det er sikkert interessant, altså. Artig å se hvordan det er her.